Hei, og velkommen til NIF TV. Her står vi med Thomas Holm, som nå går inn I sin tredje sesong som assistenttrener på hverdagen. Og Thomas, du har jo signert en heltidskontrakt med klubben nå. Kan du si litt om hva slags roller du kommer til å få? Ja, jeg kommer til å være med og ansvarlig for barnefotballen I klubben. Kommer til å være med og arrangere cuper som Nordstrand skal arrangere. Og så kommer jeg til å være med rundt A-laget som før. Kan du si litt om forventningene dine og deres til laget kommende sesong? Nei, jeg forventer at vi etablerer oss topp 5 neste år. Mye spennende på gang her. Så det forventer jeg. Kan du si noe litt om spillerstallen kommende sesong? Ja, vi har hentet inn noen spillere. Veldig spennende spillere også. Og så har vi fått opp 4 gutter fra jubelaget, som veldig spennende. Og det med på å ivareta den nordstrandskulturen vi har lyst til å ha på laget. Og du vil ikke si noen navn på de spillerne du har hentet inn? Nei, da får du følge med på den siden her, så kommer det I løpet av noen dager, tror jeg. Da tar vi oppfordringen, og så følger vi videre med på både Nordstrand, IF.no og NIF TV.